Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Mario Sunshine. La oss fortsette. Vi skal fortsette på den banen her, tenker jeg, for det har ikke vært noen nye baner som har blitt... Etter hver gang vi har fått tak i en stjerne, så viser han et nytt sted, eller noe sånt som vi kan gå innom, og det har han ikke visst enda. Det viser fortsatt bare denne sola som kommer ned midt på torget her. Red coins in a bottle. Da skal vi få tak i et par red coins. What the fuck? Ok, så han synes man driver og fisker etter de nesten. Ok, vi får høre med han hva vi skal gjøre da. I've got it, yes, I surely do have it. What have I got? Why, the answer to our polluted ocean problem, of course. And the answer is you. You must go to the ocean floor. Of course, that is impossible for you at the moment. Therefore, I've had an area for you to hone your skills. Boop, bop, boop, boop. But what the fuck? Wear this and you can stay underwater for much, much longer. Use that flood to move around and get red coins. But don't overdo it. If you run low on air, here's what you do. Just grab some regular coins to refill your meter, okay? Now, shall we get started? Jeg skal ned! Åja! What the fuck? Ok, det her husker jeg ikke. What the fuck? Hvordan er det du? Oh shit. Nei, men... Hvordan er det jeg svømmer da? Åja. What the fuck? Ja, det er ikke mye jeg svømmer da, jeg bare svever rundt. Wow! Wow! Helst ikke. Hæ? Det var jævlig rart, hva? Ja, men jeg må jo komme ned i... La meg komme ned dit da. Hallo? La meg komme ned dit da! Hva er det som blokker? Åh! Ah! Shit! Slipp meg da! Slipp meg! Slipp meg! Nei, men jeg bommer den. La meg få tak i den. Hva er det som skjer når jeg kommer bort hit? Jeg blir... Er det en vannstrøm eller et eller annet her, eller? Ok, la meg gå litt lenger ned, da. Og så rett opp etterpå. Det er bomberen, ass! Jeg vet ikke om det er fordi jeg beveger meg akkurat i siste lite, eller... Nei, ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk. Var det her? Der traff jeg en! Jesus, den var det ikke lett å få tak i. Var det ikke en annen ganske høyt her oppe? Wow! Hva er det levelet her? Jeg husker ikke det her i hvert fall. Jeg tror ikke jeg har spilt det levelet her tidligere. Jævlig rart. Ok. Jeg svømmer seriøst ikke, jeg bare svever rundt. Ah, ja. Jeg får tak i en stjerne, og det er det viktigste. Så det kan at jeg ikke har kommet såpass langt på det levelet her. Siden ikke jeg husker det, i hvert fall. Fikk i hvert fall en stjerne til, slash Shine Sprite. Og så må jeg bare beklage hvis det rører noe støy i bakgrunnen her, nå... Det er vanskelig å finne tider på dagen hvor det er stille og sånt noe for å ta opp. Enten så er det folk som kommer innom, eller så er det ting som gjøres i huset akkurat til det jeg skal til å ta opp, eller på kveldene så er det liksom, vi har jo en katte nå, så kveldene eller etter middagen er liksom også ikke en spesielt bra tid heller, for da jeg er redd for at hvis jeg begynner å prate og ta opp, så står det noen nebber utenfor døra. Og det gidder jeg ikke, men... Vi har fortsatt et par stjerner vi skal ta, virker det sånn, før vi kan gå videre til neste bane. Ely Mouth Dentist. Ja, hvis det er noe banking og sånt i bakgrunnen, så er det fordi at det er noe greier som skjer. Husarbeid eller et eller annet. Ok, så vi skal opp der, hvertfall. Oh, Mario, you're finally setting out for the ocean bottom. Grandpa is waiting for you up top. Oh, don't forget to wear this.
You can use this rope as a shortcut to reach Grandpa. Okay. Nu tar ni. Nei da, så vi satser på at jeg kan få tatt opp litt nå. Uten noen forstyrrelser. Ja, jeg må kanskje opp hit først. You look like you're ready. The gunk in the ocean is caused by a giant eel. It's moved into our ancestral home at the seafloor and it's nursing some nasty cavities there. Let's take a look. Okay, the newly uncorked waterfall created a gap in the pollution that you can use as entrance. Jump right in there. Dive to the bottom of the ocean and clean that eel's teeth. Doing this will ease his pain and he'll return from whence he came. No doubt about it. Now gather your courage and dive. Let's jump in there. In the vannströmmen, är det sånt? Kan jag göra det? Gör sånt, ja. Det var sikkert feil. Ja, det funket. Dette husker jeg heller ikke, så jeg tror ikke jeg har gjort det her før heller. Oh, shit. Ok, så det var tenner jeg skulle drive og... Ok, er det ballonger? Gjør det der vondt? Jeg tror det er vondt. Jeg tror ikke jeg skal gå inn i de. My sensors show... Ok, ja, det er ok, jeg kan lese. Men tenner, hva var det du snakket om? What the fuck? It seems we are attacked by the... Ja. Men hva er det vi skal gjøre? Oh shit, jeg begynner å få litt liv, ja. Det er sikkert et eller annet jeg skal gjøre noe annet angrep, kanskje. Dette skal vi se. Jeg klarer ikke å snu meg, vet du. Skal jeg skyte den i øyet, eller hva er det jeg skal gjøre? Asje. Jeg vet seriøst ikke hva jeg skal gjøre, ass. Skal jeg inn i tennene hans, eller? Kom deg opp, da! Oh, fuck. Shit, jeg har litt liv. Jeg har litt liv. Nei. Crap. Ok, så jeg skal ned. Jeg skulle nå med tennene. Ja, det var en. Shit. Det var vanskelig, ass. Det er vanskelig å styre det greiene her, også. Ok, jeg må finne noe mynter igjen.
Nå har jeg i hvert fall skjønt hva jeg skal gjøre. Det er jævlig vanskelig å styre, ass. Fuck. Kan hende jeg kan prøve å... Jeg er redd for at hvis jeg går for langt ned i kjeften på den, så blir jeg spist. Det er derfor jeg... Dette er litt mer sånn sikkerhets... Og der var det en tann som falt ut. Oi. Ja, det gjør vondt, tenker jeg. Ok, gå opp igjen da. Get up again! Jævlig mye sånn pollution-greier du har nå. Oh, fuck. Come on. Tann T som falt ut. Shit da! Let me do this. Oh, fuck. Kan du snu deg? Fader, hvor vanskelig det er å styre, altså. Jeg må bort hit, ja. Veldig kjapt, veldig kjapt, veldig kjapt. Come on, come on. Snu deg! Det er så vanskelig å styre. Ok, nå må vi få tatt det siste her. Nå er det på tide. Det var denne en tann som falt ut. Ok, vi må fylle på liv igjen. La oss fylle opp fullt den gangen her nå, så vi kan muligens fullføre resten. Ok, han har bare... Så skal han selvfølgelig ned i det jeg er klar, da. Helvete. Kommer han opp igjen, ja. Der. Remember to take proper... Jeg rekker jo ikke å lese det du sier, da! What the f... Ok. Jeg ble både skadet og jeg ble belønnet der. Og så er det et hjerte som er formet på den der mynten, da. Ok. Ja, ja, men da klarte vi det. Det er det viktigste. Det tok tid. Yahoo! Very nice. 24 stjerner. Kanskje det er 25 eller 30 stjerner vi trenger for å kunne gå til neste sted. Ja da, det viser oss fortsatt det stedet her. Så det er det nyeste stedet at the moment. Så er det en kasse her borte, hva er det som er bak her da? Et ekstra liv. Nei. Bare en mynt. Ok, nei, vi rekker å ta en stjerne til. Sorry. Ja da, det var ikke meningen. Nok i bay igjen. Episode 5. Second Piantissimo Surf Swim. Å nei, skal vi surfe igjen? Å nei, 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 vi skal ikke... Nei, nei, what the fuck er det? Why? Ok, now, hopefully, all of our people will return home again. We owe it all to you, thanks, and say, do you know that guy? He's been waiting up there for you quite a while. Okay, nei, jeg vet ikke hvem det er, altså. Thanks to you, our bay is clean again. Thank you. Okay, da får vi finne ut hvem det her er, da.
Who the fuck is this? Ho ho, foolish man. I am secondaren, vad det där betyder. Piantissimo. Yes, that is me. And now I challenge you to race to that flag. Okay. It is a race to the finish. The best time is 40 seconds. Are you at your ready? Then yes, at go. Shit. Whoa! What the fuck? Shit. I did it! Jeg vet ikke hva det var som skjøt meg av gårde, men... Jeg vant hvertfall. You are quite speedy. You are like a fish. You may not be the slow clam chomper I took you for. Maybe race again. Watch for me. Ja. Skal vi sikkert race mot han senere. Jeg vet seriøst ikke hva som skjøt meg av gårde! Men det hjelper meg. Star number 25. Nå kan vi egentlig sikkert prate med den der mamma bjørnen også. Så der er endelig fikk vi noe nytt. Han ha, hva er det han har for noe? Og det er for å komme seg inn der, kanskje? Men det er nice. I'm coming for you, baby Bowser. Get back here, you asshole. I am the parkour master. You will not get away from me. Jeg trenger ikke å ha noen fancy spin der, vet du. Jeg tenkte bare å ha et vanlig hopp. Men du skulle være fancy! Ok, man. Rats! And I was just about to turbo dash, too. Turbo dash? You got the turbo nozzle. Press and hold to zoom. What? Der er så langt til det andre har kommet før. Hva faen er det her? Wow, ok! Ja, kanskje bedre å stå på bakken. Woho! Alright. Det kanskje funker bedre i vann nå. La oss prøve det. Der vet du! I vannet vet du, da snakker vi. Men så viste meg den stjerna her borte da, skal jeg turbo-dashe inn i den? Det kan hende. Meier vi den over endene, kanskje? La oss prøve det. Og BAM! Ja da! Another star! Da ødela vi døret på et hus som sikkert en eller annen eide, men det får bare være. De hadde en stjerne der inne som jeg måtte få tak i. Alright. Nå viser jeg meg det stedet der igjen da. Ja da, jeg skal gå tilbake der etter hvert. Jeg skal bare kjøpe et par stjerner av hun der mamma bjørnen. Jeg tror ikke, jeg tror jeg sjekket det. Jeg tror ikke hun gir noe mer. Er det samme stjerner eller en stjerne til? Det er samme stjerner, ja. Hvorfor forsvinner ikke den bare? Ja. Men jeg sjekket det, jeg tror ikke, uansett om du har flere enn, til å si, hvis du har 20 mynter da, så får du fortsatt det som, du får fortsatt stjerner av henne da. Welcome, welcome, I suppose you're here for that, very good, yes. Og da har vi 19, så vi mangler, ja. Vi mangler en. Så får vi en til. Men så, ja, det var, de blå myntene var snakk om noe sånn der saving-greier også, at du kunne bruke det. Ja, det var et eller annet, men jeg husker ikke helt hva det var for noe. Men det var ikke noe som jeg liksom brydde meg om med en gang, da. Så,
Ok, men jeg tror vi skal ta avslutt her, folkens, så den delen her ikke blir så alt for lang. Vi fikk tak i en god del stjerner også, det var veldig bra. De par siste delene så har det vært så mye sur, egentlig. Det har blitt veldig mye sånn, eller ikke sur, men jeg har gått for stjerner, men jeg har slitet med å finne ut hvordan jeg skal gjøre ting, hvordan jeg skal få tak i de. Jeg kjenner at jeg nå, fra herfra og utover, så er det mye som ikke jeg har spilt av det spillet her før. Jeg har aldri fullført Super Mario Sunshine, og i hvert fall de siste par stjerner vi har fått tak i denne delen, så har jeg ikke gjenkjent noen av de banene eller levelene vi har spilt, så nå har jeg tydelig kommet inn i en del av spillet som jeg aldri har spilt før, så det er jo litt kult, men da, jeg prøver å klippe så godt jeg kan når det, hvis jeg setter meg fast på steder og sånt nå, men ja, uansett, vi tar avslutter her, tusen takk for at dere så på, hvis dere gleder dere til å se mer Super Mario Sunshine på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene, det hjelper serien veldig mye, noe som hjelper kanalen veldig mye, er hvis dere abonnerer, gjerne gjør det, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.